Hei og velkommen til NRK Unormal. Hvorfor må det være så mye kroppspress på jenter og kvinner? Det så plagsom! Kan man ikke bare være som man er? Står her og henger og slenger med Sonja. Hei, Sonja. Hei. Du er jo ganske god på Insta. Hva er det du tenker på når du legger ut bilder? Jeg prøver å inspirere alle kropper til å like seg selv sånn som de er. Og vise dem at man trenger ikke å ha en ideal kropp for å være fin. Men hvorfor velger du å ha en sånn type Insta-profil? For at jeg vet selv at det trengs. Jeg er selv avfull. Mange mennesker som får meg til å føle meg dårlig i min kropp. Ikke fordi de er dårlige personer, men fordi at de ser ikke ut som meg. Så i dag så skal vi gjenskape Insta-bilder med akkurat den kroppen som vi har. Kommer ikke til å klare å gjenskape noen ting i dag. Kim, jeg sier noe dumt. Du har aldri vært med på Unormaser. Nei, vi droppet den. Ganske sterk sol i dag. Skal vi smøre oss som Kylie Jenner? Ja. Oi. Unreleased sunscreen campaign. Hva forsken er det du driver med, Kylie? Nei. Er det porno? På tide å gjenskap den, da. Ja. Vi holder oss i familien. Ja. Ja, ikke sant? Fordi sånn kan man også sitte på en stol. Bare ikke sitte på den. Så komfortabelt ut. Ja, vi har en benk her. Skal vi ta den? Ja. Så ut med rumpa, opp med venstre kne. Hendene på, og så bare se i kamera og late som at du, ingen har lært deg hvordan du sitter på en stol. Dette er jo prikk likt, jo. Ta høyre armen litt lenger frem. Sonja, hvordan ble du å sitte i familieselskap med de andre? Sonja? Ja. Men det ser bra ut, da. Man sier jo at Kardashians ikke kan så mye, men det de kan er jo å være kreativ. A real Kardashian. Jeg vet ikke om jeg klarer å stå sånn her mye lenger. Veldig varm dag i dag. Ja, tror vi må sette oss ned og drikke litt vann. Se, her var det jo en benk, vet du. Åh, digg. Åh, nå blir jeg tørst. Åh, det var godt med litt vann. Det var sykt flaks at de hadde de benkene her, så vi kan slappe av litt. Nytt bilde, nye muligheter. Ja. Ok. Oi! Ja! Her har vi et litt sånn sporty bilde. Musk. Glad og veldig... Ja, og så er det, liksom, det er jo ganske typisk, for det er veldig mye treningsbilder på internett. Og det er ofte liksom samme type kropper. Det er veldig mye muskler og sånn. Men tynn og muskler betyr jo ikke med en gang at det er det eneste fasiten for sunn. Nei, man kan være tjukk og sunn, og man kan være tynn og usunn. Jeg vet ikke om vi kan definere om vi er sunn eller usunn utifra hvor godt vi klarer å gjenskape det bildet. Jeg tror ikke det der definerer en god helse. Vi kan jo prøve. Ja. Hvordan har hun kommet seg opp dit? Hvordan har hun en så syk knekk i ryggen? Jeg tenker, så lenge du kjenner deg opp dit, så er jeg veldig fornøyd. Det er på god vei. Jeg tror vi glemmer selve formen på henne. Ja. Altså... Det er bare å komme seg opp i første mål. Ja. Her kommer jeg. Så tuff deg. Her er funky Gine. Du har veldig... Du er veldig høyt oppe. Hvordan skal jeg komme opp? Hvordan har du gjort det? Jeg tror kanskje vi trenger en ekstra hånd. Jeg må liksom sette sånn her. Så her har vi Simone, produser og hjelpende hånd. Det kiler! Jeg tenker sånn. Og så får jeg andre armen. Hvordan
Hvordan skal vi klare det her uten sone? Du må lenger, jeg må lenger inn med foten. Vi fikk det til! Jeg er så fred. Jeg trodde funky-gine liksom, var et sånn uoppnåelig kroppsideal, men nei da. Nei da. Det her nailer vi. Det nailer vi. Air five. Åh, det tungt å være så sporty, ass. Ja. Kanskje vi skal ta litt lunsj? Ja, jeg tror det. Ja. Oi! Ja. Veldig sånn god stemning her. Gossip girl. Ja. Yeah. XOXO. Da må vi finne sånn is, da. Ja. Yeah. Går du hente den, da? Ja. Yeah. Jeg skal liksom smile på isen, ikke spise den. Ja, har dere i hånda. Wow. Jeg har veldig lyst til å spise den, for den. Ja, den var god. Åh, det var en fyr. Isen er så morsom. Åh! Rolling Stone er et musikkmagasin. Serena og Blair er rike arvinger. Og så skal de stå på forsiden med en is. Og så står sånn her. Det gir ikke helt mening. Nei. Men nå har vi gjenskapt det. Ja, på en kjempebra måte, synes jeg. God is, da. Veldig god is. Mm. Forrige bildet var ganske easy-peasy. Ja, helt bra. Men det er fortsatt veldig varmt. Ja, jeg tror vi trenger en liten avkjøling. Ja, men det er et lite problem. Og det er at fontena som man kunne hoppe i, den er tørr. Som en gammel pappa-vits. Så vi lar oss inspirere av Insta i stedet? Ja. Oi, er du Astrid? Er det dans, dans, dans? Dans. Med vått hår? Det regner, ja. Her regner det. Her regner det ikke. Her regner det ikke, så nå må vi ha kunstig fremkalt regn. Ja. Hello God, have you got some rain for us? Hva var Astrid, hva var oss? Ja. Ikke godt å si. Det er ikke noe for kjent dag. Etter en sånn lang og flott dag, så er det jo godt å avslutte dagen med litt sånn trening. Ja. Så da kan vi jo se hvordan Instagram ber oss om å trene. Se her, ja, litt tennis fra Sofie Elise, ikke sant? Jeg føler ikke det der handler så veldig mye om sporten. Nei. Men det kan jo hende jo nettopp svette masse i tennis. Ikke sant? Den t-skjorten der er jo gjennombløt. Kanskje hun vil stå frem for folk som svetter veldig mye? Ja, ja, det kan jo hende. Jeg vet ikke om jeg svetter så veldig mye her. Jeg kan få underboob sweat. Vi får jo ikke vært på banen her, men det viktigste når man er influencer er jo bare å få ta det et fresht bilde. Jeg synes jo for det første at det er veldig imponerende at hun har klart å spille tennis uten sports-BH. Ja. Hun har jo litt tids, og vi har jo begge litt tids i år. Vi vet at med en gang du hopper litt, så er det sånn her... Og tennis, det er ganske sprettent. At du da ikke har sports-BH, så det er imponerende, ja, det er Sofie Elise. Å, det var kaldt. Hvordan gjorde du det her, Sofie Elise? Mye vann som skal til før. Sånn her. Altså, jeg skal jo ikke få sånn her usynlig, gjennomsiktig t-skjorte uansett. Men ser det greit ut? Ja, ser bra ut. Ser jeg ut som hos Sofie Elise nå? Armen er ikke veldig godt. Wow! Jeg skal ta en god gammeldags underboob sweat. Ja, det er gøy! Høyre hånd, den skal være andre veien. Så ja, veldig bra. Husk at det er varmt på tennisbanen i dag, Sonja. Oi, så hardt. Ja. Jeg er sliten etter en varm dag i tennisracketen.
Nå har vi tatt litt til da. Føler deg bedre? Eller dårligere, hva føler du? Jeg finner meg helt fin ned, altså. Ja. Men noe av det føltes jo veldig unaturlig å gjøre. Ja, det var noen poseringer som var litt rar. Har du noen råd når det kommer til selvtillit og kroppspositivitet? Mitt tips er jo å avfølge de som du får deg til å føle dårlig. Du trenger ikke å være dårlige mennesker, men du føler deg dårlig i din kropp når du følger dem. Så det er bare å avfølge. Du trenger ikke å forklare deg med noe annet enn at du ikke har lyst til å følge lenger. Jeg husker da jeg var noen år yngre, og jeg fikk et sånn eureka-øyeblikk. Jeg bare innså at men jeg kan jo ikke bli som den der kroppen, fordi at min kropp er ikke tilrettelagt for å bli sånn. For alle kommer i forskjellige størrelser og fasonger, så heller bli fornøyd med det du har. Ja, jeg tenker det viktigste er jo at du føler det sunn, du føler det fin, du føler det god nok og selvsikker alt det der, og da er du god nok. Ja, det synes jeg også. Mm. Tusen takk for at du ble med på videoen, Sonja. Jo, takk for at du kom. Følg Sonja på Insta og abonner på kanalen vår, så blir vi superglad. Og kom gjerne med et tips i kommentarfeltet til hva du gjør for å forbedre selvtillit. Ja. Ha det! Ha det.